Kova, vet du, ja. Som var en spesiell og både vakker og tiltrekken, men farlig, nesten som en hulder på en måte. Ja, ja, hun var jo direkte forførisk, sånn som huldra, hun hadde disse øynene. Ja. Og, når, og kunne hypnotisere grønne folk. Grønne øyne. Ja, ikke egentlig grønne, men når hun begynte satte sine krefter i gang, så dukket en dansende grønn flamme opp grønn i flamme pupillen. Ja, interessant anatomisk fenomen. Og da ble folk maktesløse. Alle unntatt Knut Gribb, som hun aldri klarte å hypnotisere, og det må ha ergret henne skrekkelig. Det noe med Olgas forhold til Knut Gribb, som vi har spilt mye på i Radioteatret. At en slags blanding av frastøtning og tiltrekning, egentlig så har hun, er hun ganske hypp på Grib. Nei, men altså, det jo også noe av det som charmen med Detektivmagasinet, at liksom, dette komplett unevrotiske personer. Altså, Grib det han er helten. Thomas Ryer skurk, og han vet det inderlig godt, det ikke noe snakk om dårlig barndom eller noe som helst. Altså, de helt ukompliserte, og jeg synes det ganske deilig med en helt som som det i motsetning til de moderne detektivene. Det en slags sånn avslappethet med Grib da, for han helten, han vet det, han gjør ikke noe nummer av det, men han gjør det. Nei, men han man skal til du, what a man skal til du, liksom. Men han en flott mann. Absolutt, ja da, han stilig. Ja da, det absolutt, og med de skarpe grå øynene da, sånn. Ja. Sette seg på bryteren, ikke sant? Ja, litt til om Thomas Ryer, kanskje, fordi han jo egentlig en fascinerende person. Det jo ting som tyder på at han egentlig var tenkt som selve at hovedattraksjonen ved Lys og Skygge. Ja. For på forsiden så står det ikke Knut Gribbs bedrifter eller noe, det står den hemmelighetsfulle Thomas Ryer, Norges største forbryder. Ja. Ja. Og når man møter Gribb og Ryer, særlig den første historien, så ser man at det en slags klar også sosial forskjell på dem, for Ryer aristokrat og verdensmann, pryder avenyene med sin smukke fremtoning og så videre, mens Gribb mer en ordentlig, solid, litt sånn fargeløs lovens håndhever. Så du en verdensherre, vet du, ja. Taler flere språk og, og begavet. Det en slags gemytlighet også, med årene så får de en nesten vennskapelig tone, det hender jo at de arbeider sammen til og med. Men altså, Ryer jo ikke det verste, han holder seg unna mord og narkotika og sånne finere forbrytelser, svindel, ja, altså mener han... Diamanttyverier. Ja, og han kunne helt sikkert altså, stjålet skrik på en langt mer elegant måte enn å sette en stige opp mot et vindu og klatre inn. Jeg synes ikke det noe genialt ved Paul Enger og hans prestasjon der. Tenk på hva Ryer ville ha fått til, altså. Han har lært mye av å lese fortellingen, vet du? Ja, ikke sant? Altså, forbryter med stil, det dårlig med det. Verdighet og stil? Ja. Nils Nordberg og Sven G. Eliassen, litt mer om Østfold og Knut Gribb. Og ja, la oss begynne med Ragnar Joker Pedersen. Han hadde litt med design å gjøre.
Ja, det var denne boka som jeg fikk ut i 1968 av mesterdetektiven Knut Grib, ja. Der, det var Joker som laget omslaget på den. Vi har altså brukt da forsiden på gamle hefter. Men dessuten så dette berømte stjernebildet av Knut Grib. Der tegnet da Joker en forstørret utgave av det, basert på de gamle stjernen fra de gamle detektivmagasinene. Vi har altså etablert at Knut Grib trolig fra Østfold, og kanskje fra Halden. Men det også en del forfattere, det jo 50-60 forfattere som har skrevet Grib-historier. Over 80? Over 80, ja. Og noen av dem fra Østfold. Skal vi... Ikke redde for. Skal vi ta noen av dem? Nei, jeg nevnte jo Fred Halden da, ja. Jensen altså, eller Olav Jensen, ja, ja, det begynte med han, han har jo skrevet over 20, noen av 6 eller 27, 34 såpass, ja, ja, jeg har vel 27 så da, ja. Så han er jo en, han er jo litt av den gamle sorten, liksom litt av den stemningsskaper og litt sånn Wegener. Han var journalist i Demokraten i Fredrikstad, og så var han redaksjonssekretær i Halden Arbeiderblad, konstituert redaktør til og med. Men han har jo noen fine titler da, Knut Grib og Inka-gudens forbannelse, det ikke småtteri. Nei, og jeg husker spesielt den første, jeg tror, for da var han en ny, liksom, hei, han var en ny forfatter, Morde i Hong Kong Bar. Ja. Og jeg vet ikke om Hong Kong Bar da lå i Halden, men dette navnet Fred Halden var jo også som han brukte da, synes jeg jo da var fascinerende. Fred Halden, der ligger liksom Fredrik Sten, Fredriks Hall i det fornavnet, og så har vi Halden da heter på oss. Han er liksom på en måte en inkarnasjon av Halden, og en slags videreføring av Sven Elvestad. Bjørn Gunnar Olsen, også haldenser. Ja, han skrev en historie i Detektivmagasinet. Men han var jo også en gammel leser da, for jeg kjente ham jo. Traff han flere ganger, og vi snakket da blant annet om vår felles lidenskap for Knut Grib, som vi da begge hadde vokst opp med. Og jeg tror det var litt sånn, både han og jeg, sånn typisk arbeidergutt, i bakgrunn, og det var vi gutta som leste Detektivmagasinet. Det hadde nok ikke noe, det kom nok ikke inn i så mange hjem på vestkantene, for å si det sånn. Men vi vanlige gutta da, som sagt, det var blant de tingene vi leste med glupende interesse, og som gjorde oss til lesende mennesker også, for all del. Altså, jeg skal ikke glemme, jeg tror at Knut Grib har påvirket veldig mange. Noen har jo blitt Grib-forfattere som voksne, men andre har blitt forfattere, og at det rett og slett var et viktig, utgjorde et veldig viktig skritt på veien til en litteraritet og til å bli en leser. Og jeg husker jo som barn så kunne jeg jo lese, jeg leste jo Detektivmagasinet og Charles Dickens om hverandre og hadde kjempeopplevelser av det. Så har vi en til vel, og det Ragnar W. Otgar fra Glombo på Kråkerøy. Han skrev 6 romaner i den bokserien, og jeg intervjuet han noen år før han døde, hvor han forteller om hvorfor han skrev om Knut Grib. Den første tiden da jeg begynte å skrive, da hadde jeg et enormt overskudd, så å komme en tradisjonell bok i året, det var for lite for meg. Og hva skulle jeg da skrive? Så tenkte jeg, husket på min barndoms kriminal, hva heter det, detektivmagasin heter. Så kontaktet jeg Bladkompaniet, og de fortalte meg at nei, det hadde jeg sluttet med, men de skrev bøker. Og så fikk jeg lyst til å prøve på det, og det gikk ganske bra. Og etter hvert da, så er det som sagt blitt 6 stykker. Og det er litt morsomt, fordi at det er jo ikke alvor. Det er en liten lek på en måte. Selvfølgelig skal man prøve å gjøre det sannsynlig. Man må jo ikke lage for mye tull ut av det. Men tross alt så tar vi hverken leserne eller forfatterne. Dette er så forferdelig alvorlig. Litt en avslappet måte. I din siste Knut Grib-roman så beveget helten seg inn i Østfold til Hanke. Har du tenkt at han skal bli enda mer østfolding? For meg som forfatter så kunne det være veldig artig å la han komme til Fredrikstad. Jeg gjorde et forsøk en gang, må jeg kanskje fortelle, hvor hele handlingen til Knut Grib skjedde i Fredrikstad, i gamle byen, og svært mye på Kongsten. Men det gikk ikke forlaget med på. Han hørte jo hjemme i Oslo, så dette burde jeg forandre. Det gjorde jeg midlertid ikke. Men ikke så svært lenge etterpå så ringte Charles Jansen i Demokraten og spurte om jeg kunne tenke meg å skrive en sommerføljetong, kriminalsak for Demokraten.
Og det sa jeg ja til, og da tok jeg den der tidligere Knut Gribb-romanen, og så og byttet ut navnene, satt inn andre personer. Og det ble en artig sak ut av det, og de Fredrikstad-folk som jeg snakket med, de syntes jo dette var morsomt, det å kjenne seg inn i en bok, for eksempel, det de syntes alle artig det. Ja, det var vel kanskje en overraskelse for deg, Nils Nordberg, at det fantes en Knut Gribb-roman fra Gamlebyen i Fredrikstad som ikke er utgitt. Ja, søren. Altså, den er trygt da. Ja, som føljetong i demokratisk, sommerføljetong. Nettopp. Ja, nei, det ergrer meg jo litt også, fordi at den skulle absolutt ha vært med i bibliografien i denne boka som er skrevet, da, som heter Døden i kiosken, hvor jeg trodde jeg hadde fått med alt, men jeg har skjønt i ettertid da at... Nei, det var en overraskelse, ja. Det var det. Men det finnes enda en historie fra Gamlebyen i Fredrikstad, Sven G. Eliassen. Ja, jeg har med en faksimile, skal vi se, hvis du finner disse lys og skygge der borte. Ja, der har vi en fortelling her da, som, okay, ja. Som heter Natt mellom grave. Nettopp. Og den kommer ikke nok i 1909 da. Men det er også en Fredrikstad... skildring med beskrivelse av Gamlebyen og festgarnisonen og disse familien også. Det en litt lokal historie her, ikke nok ikke skrevet av Ulvestad, den skrevet av Oskar Jerven. Som også var Østfolding, ja, Engelbrett Amundsen. Ja, som også skrevet Spionen på Fredriksten. Ja. Sånn at vi har to her som morsomme i den sammenheng. Så det veldig mye fine detaljer her som kan appellere til andre litterære interesser, så jeg har også hatt dette som en slags bro over til andre typer bøker. Så jeg vil ikke si at dette smusslitteratur. Det selvfølgelig blandet kvalitet, men det noe som veldig, veldig høyt oppe, synes jeg, som jeg kan lese om igjen. Jeg må innrømme at jeg har lest enkelte av de fortellingene 7-8-10 ganger her. Og det jo tegnet på at det kunst, akkurat som man kan høre på Mozart, ikke sant? Det kan høre på Uendelig. Men det også fordi at man leser det på en annen